Hallo, det er sent, det er sent. Ja, fy faen. Den der telefonen din ringer hele jævla tiden, altså. Ja. Er det alltid sånn? Ja, velkommen tilbake. Har du logget med deg i natt, eller hva som har skjedd nå, da? Ja, det virker sånn. Nei, fy faen. Det er så motikon, altså. Hæ? Det er så motikon, se. Hva betyr det, da? Sånn som du er, betyr det. Kan jeg høre at du har svær pikklote? Det tar så lang tid før jeg hører du begynner å presse til du begynner å komme ut nå. Og da er det lang vei å gå, vet du, før du kommer ut i friluft. Fy faen. Ja. Det går så kjempe som jeg vet, vet du. Ja, god gutt. Ja. Du får ta med deg de der blomstene til Randi da, vet du. Du skal bare ta med... Oi, oi, svane var det! Ja, de tar med til Randi, så fjerner du bare den lappen der det står gratulerer alt mulig. Ja, ja. Så sier du bare at du tenkte så jævlig pene og måtte kjøpe noen blomster. Det var lurt. Men bare ta med sjokoladen og alt og gjøre til Randi og hyggelig av kortet, sa jeg. Ja, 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 og så har du kjøpt selvfølgelig... Er det ikke det? Ja, kjempe ideer. Ja. Og så med den der i svingsen her, så er det der i boks, det, så blir det butikk på deg til langt om jul.